Da innspillingen starter. Som sagt så er jeg prosjektleder for denne planen fra kommunens side. Og med meg her på kommunehuset på Frekkhaug, så har jeg Kristin Normdal, som er tjenesteleder for plananalyse. Stian Widing, som er sammen med Alver kommune oppdragsgiver da, fra Vestland Eiendom. Og Torunn Åsheim, som er kommunens konsulent fra Multikonsult. Og så har vi også med oss her på Teams, Lennart Falkenberg Arell. Vil du vise deg? Hvis han er logget på, da har jeg... Hei, hei! Lennart er saksbehandler av plan og jobber på planforvaltning da, i kommunen. Skal vi se. Skal jeg dele presentasjonen? Da skal den være synlig, sant? Ja. Først agendaen. Malin har jo allerede sagt en del fint om formålet med dette møtet. Jeg skal gå mer konkret gjennom hva som skal skje i høringsperioden, og hvordan jeg kommer med innspill i slutten av møtet. Skal snakke om planområdet. Jeg tror ikke du er den. Nå ser jeg ingen presentasjon. Nei. Beklager. Skal vi se. Trykk skjerm. Der er presentasjonen. Takk skal du ha. Sånn, da er vi med. Vi skal snakke om plannivå og plantyper, forklare hvor vi er nå i prosessen, om planprosessen som har vært for denne fremlagte områdereguleringsplanen, om planfremlegget konkret, skal Torunn her gå inn på mer i detalj, og høringsdokumentene, før vi til slutt går gjennom høringsprosessen, og vi åpner for spørsmål og kommentarer. Til slutt. Dette her kommer litt mer, dette forklarte Malin, og det kommer jeg mer inn på senere. Men jeg kan jo repetere at det er bare til å stille spørsmål underveis i chatten, så svarer vi da ut i slutten av etter selve presentasjonen her. Og ellers så er det jo fullt mulig å komme med skriftlig innspill etter møtet og innen fredag, hvis det noen vil lure på før en sånn informelle innspill. Men dette kommer jeg nå tilbake til. Om planområdet. Områdeplanen er lokalisert her i nært Frekkhaug sentrum, eller i Frekkhaug senter, lokalsenter i Alver, som ligger under 5 kilometer fra kommunesenteret Knarvik, som også er regionsenter i Nordhordland. Og det ligger jo her mellom nord for, eller vest for Rosslandsveien, fylkesvei 564, Sakstadveien og sør for Storeknappen, turområdet og sør for Fosse, sentralt i Frekkhaug. Og dette er en illustrasjon som Multikonsult har laget, som viser nærhet, beliggenheten i forhold til viktige funksjoner som sentrum med dagligvarebutikker og så videre, kollektivterminaler, skoler. Disse sirklene viser 600 meter, som er regnet som akseptabel gangavstand. Men så kan jeg jo nevne at en regner gjerne hele 1 kilometer som en akseptabel gangavstand, og det er da fylkeskommunen for eksempel legger til grunn, og sykkelavstand på 5 kilometer. Og med de avstandene så når en jo klart en god del flere funksjoner også. Som nevnt så ligger Knarvik regionsenteret under 5 kilometer fra planområdet. Og det er jo et rekkefølgekrav knyttet til denne reguleringsplanen om trygg skolevei til Sagstad barneskole. Så da vil jeg også bare informere om at denne sikkerheten blir gjennomført med midler fra Miljøløftet.
Den har jo vært planlagt, men er også sikret og finansiert gjennomføringen av den. Selve plankart og detaljert avgrensning av den her. Den åpner for bolig. Disse gule områdene her er de arealene som er regulert foreslått til bolig. Omsorgsboliger også åpner den opp for noen av områdene. Og så er de rosa områdene tjenesteytende funksjoner som kirke, skole og barnehage som har vært vurdert i planprosessen. Så har en flere grønne formål her også. Et nærmiljøanlegg her øverst i boligområdet. Med mulighet for type større lekeplass, ballbinge og så videre. For bomiljøet og i tilknytning til friluftsområdet også. En har en rekke turveier og turstier som går på tvers gjennom planområdet, og ikke minst en turanmenning her, som vil knyte Frekkhaug sentrum sammen med planområdet og de offentlige funksjonene langs her, og videre ut opp til Store-knappen. Og så har en også en LNF-område, sør og nord her. Planen legger godt opp til rette for gående og syklende med infrastruktur for deg. Det var en veldig viktig premiss for planen har hele tiden vært å fokus på de gående og syklende. Og planen vil ha en funksjon som knytter sammen både Fosse med Sagstad og Store-knappen turområde og Frekkhaug sentrum. Det var en veldig viktig målsetting for planarbeidet. Ja, og så har du også en rekke, all denne skavuren over plankartet er jo omsynssone, som Torunn går mer detaljert inn på etterpå. Jeg skal forklare litt om plannivå og plantyper. Dette er jo en arealplan, og den øverste nivået kan man si på arealplan i kommunen, det er kommuneplanen sin arealdel, det er det første nivået. Og det er en overordnet, det setter overordnet ramme for arealbruken i kommunen, og er juridisk bindende. Og dette kartutsnittet her viser Mæland sin kommuneplans arealdel for tidligere Mæland, og da blir det i Alver omdøpt til en kommunedelplan, siden vi nå i Alver har flere sånne delplaner fra de tidligere kommunene, før vi får en samling for Alver kommune, som en går i gang med arbeidet med nå etter hvert. Og disse kartutsnittet viser arealformålene fra den gjeldende kommunedelplanen da, i Langelandsskogen. Den svarte stipla linjen her viser jo avgrensningen av områdereguleringsplanen. Og det var i kommunedelplanen 2015-2026, var det vel, den ble satt av til kombinert bolig- og anleggsformål og landbruk, natur- og friluftsliv, LNF altså. Og så er det noen hensynssoner. Over hele planområdet stort sett her har vi en hensynssone om felles planlegging, og det er derfor vi nå har fremmet en områdeplan, for det var et krav i kommunedelplanet. Dette området her, med den omsynssonen skulle planlegges i helskap. Ras og skredfare i disse røde skravurene som har vært vurdert utgreier i planen, friluftsliv, utenfor planområdet og litt inn på området her. Og støysone, gul og rød støysone, i hovedsak langs fylkesveien. Dette har også vært utgreier i planprosessen, og det kommer vi tilbake til. Så kommer vi til nivå 2, og det er der vi har nå, med et forslag til en områdereguleringsplan. Og denne områdereguleringsplanen stiller krav om videre detaljert detaljreguleringsplan, som Malin også nevnte. Og da kan en detaljregulere de ulike byggefeltene her for seg, eller
samle for eksempel de arealene som jeg ringer rundt her. Ja, og når en kommer da til detaljreguleringsplanen, så er det den som skal avklare detaljene for utviklingen av områdene. Og områdeplanen har et kapittel i de juridisk bindende bestemmelsene føresegnene, som forteller hva det er som skal avklares videre detaljregulering. Nå nevner jeg litt sånn ulike plandokument, og da kommer vi tilbake til å forklare hva det er for noe. Planprosessen som må være, litt om den. Områdereguleringsplanen er utarbeidet gjennom et offentlig-privat samarbeid. Der tidligere Meland og nå Alver kommune, sammen med Vestland Eiendom, er forslagsstiller, og Multikonsult, som nevnt, er plankonsulent. Formell oppstart av planleggingen startet i Meland i 2017, der dette planprogrammet her ble lagt ut på høring samtidig, som satte rammene for planleggingen. Og det ble vedtatt i 2018. Også nevnt så er det jobbet i flere år her nå da, med utarbeiding av planforslag, og det var til behandling i det politiske utvalget arealplan og miljø før jul. Og det har jo vært utarbeidet i politiske styringsgrupper, har vært godt involvert gjennom hele prosessen, både gjennom de har gitt styringssignal og vedtak gjennom prosessen både i Meland og Alver kommune. Videre framdrift, høringen og planframlegget pågår jo nå med frist for innspill, formelle innspill som skal behandles 14. februar. Videre framdrift er mulighet til endelig vedtak i kommunestyret 7. april 2022. Utover de kravene som ligger i plan- og bygningsloven, så har det vært en ganske omfattende medvirkningsprosess. Bare lista opp her. Da kommer Torunn mer tilbake til detaljene her. Men barn og unge har vært involvert, og voksne med spesielt fokus på turgårder. Vegvesenet i forhold til koordinering med annen reguleringsplan for Frekkøykrysset. Fylkesmannen i Hordaland, som tidligere heter, i dag statsforvalteren, og Vegvesenet angående alternativene for konsekvensutgreiingen. Planforslaget har vært presentert i fylkeskommunens planforum, og vi har vært i dialog med BKK om høyspent kabel- og trafostasjoner, og i dialog med en rekke grunneiere i planområdet og omkringliggende. Sånn, litt om planområdet. Nå bare myter jeg meg, tror jeg, mens vi spriter PC-en. Jeg tror ikke myte. Den, ja. Men da viser jeg ikke på situasjonen. Lyden er på nå. Ja, mitt navn er som sagt Torunn Åsheim, som Kari Marie sa i begynnelsen av møtet. Arkitekt og arealplanlegger, jobber multikonsult, og vært så heldig å få være konsulent for kommunen og Vestland Eiendom på denne områdereguleringen. Jeg skal si litt mer om mål, litt om prosess, utfylle litt det som Kari Marie har sagt, og så skal jeg gå litt mer i detalj inn i selve planframlegget, og snakke litt om plangrep, offentlige funksjoner som jeg vet det har vært en del diskusjoner rundt, vei og mobilitet, friluftsliv og grønn struktur og tettstedsutvikling. Hovedmålet som var satt i planprogrammet var at områdeleggingsplanen skal legge til rette for utvikling av langlandsskogen med service- og tjenesteytende funksjoner.
boliger og grønn struktur. Langelandsskogen, Frekkøy sentrum, Fossesjøen og Sagstad skal gjennom tilretteleggen i denne planen kobles bedre sammen for å styrke hele Frekkøy-området sin tettstedsidentitet. Kommunen begynte med en mulighetsstudie i 2017, hvor man så på hva området kunne ha som muligheter. Og når man hadde vært igjennom den prosessen med noen alternativer, så bestemte kommunen seg for å gå videre med å utvikle det området som er satt av i kommuneplanen. Ja, som Kaja Marie sa, så begynte vi for alvor i 2018. Og da var på en måte det vi skulle se på om planen hadde plass til og mulighet for en ungdomsskole. Og disse tallene bak er på en måte bare for å ha en idé om størrelsene, det er ikke noe sånn fasit. Men vi hadde måtte ha noen begrensninger for at det var vi kunne ha plass til. Så en ungdomsskole, barnehage, omsorgsboliger, vanlige boliger. Vi skulle se på forsamlingshus, kirke eller kulturhus. Det var viktig å koble til mosjonsløypene og turveiene. Og vi skulle også se på svømmehall. Det har man gått bort fra i løpet av prosessen, men det var med en god stund. Så det vil være et tema i noen av de tingene jeg snakker om videre. Og som Kaja Marie sa, så er gode gang- og sykkelstrukturer var viktig. Og både det og andre ting skulle være, gi gode muligheter for folkehelse. Og det var viktig å ha gode møteplasser og aktivitetsfremmende utrom og strukturer. Bomiljø var viktig, at man skulle prøve å få til mest mulig varierte boligtilbud. Og grønnstrukturen var viktig både for de nye områdene, men også for hele Frekkøy-området. Som Kaja Marie sa, så har vi hatt en del på medvirkning. Dette bildet er fra en befaring som vi hadde sammen med noen turgrupper og friluftsinteresserte i Frekkøy-området. Og vi gikk opp stiene og snakket litt om hva som var viktig, hva man syntes man skulle ta vare på, og hva man syntes man savnet i Frekkøy-området. Vi hadde også noen runder med ungdommene. Det var vel stort sett fra ungdomsrådet og fra elevrådene. Vi hadde først en runde inne på rådhuset, og vi satt og tegnte på kart, og ungdommene fikk en del oppgaver de skulle diskutere. Så var de ute med mobilene sine og tok bilder og kom med forslag både om hva som var viktig i det Frekkøy i dag, og hva de ønsket seg videre. Dette ble presentert på en egen Instagram-konto, og også da oppsummert i en rapport som denne her lille tegneserien er fra. Som flere har vært inn på, så er jo de offentlige funksjonene, eller offentlige eller private tjenesteytingene, som det heter i fagspråket, vært ganske viktig. Og her, da det man utredet, var altså da ungdomsskole med gymsal, svømmehall, barnehage og kirke i to hovedalternativer. Og da har man sett på forskjellige plasseringer av disse, og så har han diskutert det opp mot en del tema, og gitt de både en vurdering og på en måte en fargeskala, hvor grønt er bra og rødt er ikke så bra. Og så ble dette politisk behandlet, og formannskapet bestemte da at de ville at en skulle se på, gå videre og jobbe med barnehage, kirke og ungdomsskole i Langelandsskogen, mens man skulle tenke mer svømmehall i sentrum. Nå er både svømmehall og sentrumstomten falt ut underveis i prosessen, så det er ikke så aktuelt lenger. Og det er heller ikke, som Malin sa veldig tydelig, det er ikke plassert i detalj, det er på en måte bare sett på hva som er muligheter for. Ja, her er, dette er noen bilder som er av en modell som også bare er en slags mulighetsstudie. En illustrasjon av hvordan det kan bli, og en måte vi jobbet med for å se hvilke begrensninger vi skulle sette på utnyttelse, byggehøyder og så videre. Og da er det jo på en måte volumene og arealene som er viktige, og det er ikke på noen som helst slags vis arkitektur eller prosjektert. Men det som er viktig her er at disse områdene som Kaja Marie viste til som sånn rosa eller rød, de er da satt av til offentlig privat tjenesteyting,
og her er nederst her, det utsnitt fra føresegnene. Og de sier at her er det tillatt med utbygging av barnehage, skole, flerbrukshage, forsamlingslokaler, for eksempel kirke, kulturhus og omsorgsboliger. Og det gjelder både dette store området som ligger her, som det er vist kirke- og ungdomsskole på, men også det her oppe som det er vist barnehage på. Sånn at det betyr at innenfor de områdene så kan en gjøre mange ting, eller en, det er ingenting som er bestemt i denne planen, det bare åpner noen muligheter. Men det er klart at det er en del krav både til uteareal og til parkering og selvfølgelig til lokalene selv, som gjør at for eksempel på denne tomten her oppe med Sørstad barnehage ikke er plass til en ungdomsskole, rett og slett utenfor at arealene er for små. Men i prinsippet så kan du på en måte plassere forskjellige ting der, innenfor offentlig og privat tjenesteyting. Vi har også sett på vei. Det var i den første mulige studien, så hadde vi veiforslag rett innenfor rundkjøringen. Det sa Vegvesenet ganske tidlig i selve planprosessen at det var uaktuelt. Så da så vi på to hovedalternativ. Det ene var innenfor Fosse, som på det øverste bildet her, og det andre var innenfor Sagstadveien, som er nederste her. Så så vi på forskjellige varianter når den først måtte, hvordan den skulle komme opp og inn i området i alle de som ligger borte her. Og igjen så vi på temaene og ga de både vurdering og en fargeskala. Så da endte vi opp med at det beste alternativet var å komme seg inn fra Sagstadveien, litt lenger nærmere aktiven enn dagens innkjøring til gårdshusene. Og så at veien der deler seg i to når du har kommet omtrent på høyde med gårdshusene, hvor den ene veien slinger seg oppover i boligområdene oppover i Langlandsskogen, og den andre da går rett frem og noenlunde der som dagens gårdsleie går, gamle driftevei. Og begge to ender i en liten rundkjøring og er blindveier. Mens denne nederste her, der vil også da fortsette videre med en gang- og sykkelvei. Så vil det være, er det detaljerte krav til i føresegnene om hvordan, hvor brede de skal være og så videre. De rosa strekene langs her, det er enten fortøy eller gang- og sykkelvei. Og her er den delen av den gang- og sykkelveien som Kaja Marie snakket om, som ligger inne i miljøpakken. Miljøløftet. Grønt og friluftsliv. Kommunen har hatt et annet prosjekt hvor den har sett på muligheten for å lage mer sånne rundløyper fra Storknappen og ned mot Fosse og ned mot Sagstad. Og planen for Langlandsskogen ligger i utkanten av det og har vært med i den tankegangen. Men disse turløypene er ikke med i denne planen. Men vi har måttet koblet oss til det og vist sånn at denne her i helt oppe i nord i planen her, den kobler seg på en mulig videreføring her. Ja. Ellers er det disse snarveiene som Kaja Marie snakket om, og jeg tror jeg skal vise det bedre på neste karte faktisk. Ja, her er de samme ringene som Kaja Marie snakket om, som viser litt på mobilitet, og at det er gode muligheter for å bruke mest mulig gang og sykkel her. Selv om klart at oppe i Langlandsskogen så har du jo bakke i tillegg, som gjør at de meterne føles litt lengre enn de gjør på flatmark. Denne store tegningen her viser hovedstrukturen, med den røde som da er enten fortøy eller gang- og sykkelvei gjennom planområdet, og så fortsetter den opp til Fossen, så du får på en måte en parallellvei til den som går langs fylkesveien, som kanskje ikke er så som effektiv, men ikke så hyggelig. Og så har du i bakkant av planområdet så har du en turvei som vil gå opp tvers gjennom hele, som vil være en enklere måte enn å gå opp i selve Storknappen. Og hovedprinsippet med den er også at den ligger mellom det nye utbyggingsområdet som er signalisert med denne grå boksen her, og Storknappen naturområdet, sånn at du får et veldig tydelig grense mellom friområdet og boligområder, at ikke boligområder måtte bare ese ut og privatisere turområdene. Disse tverrforbindelsene er veldig viktige. De er i stort sett ganske bratte, så det vil bli både sti og trapp og være mer snarveier.
men du kan jo selvfølgelig gå i med sin rullestol og barnevogn nedover langs svingene på fortøy. Og så i tillegg har vi denne turallmenningen som er et av hovedgrepene i planen, og som er viktig både for å knytte sammen området i seg selv, og så knytte deler av det nye utbyggingsområdet med hverandre. Men ikke minst å knytte Frekkhaug sentrum, kollektivterminalen og alt det som skjer her nede med Store Knoppen. Den nederste delen her vil være universelt tilgjengelig, altså rullevennlig for både rullestol og barnevogn og sånn. Mens da den øvre delen vil være brattere, og da vil den da som sagt måtte gå langs bilveien hvis den er avhengig av haslag vei. Vi har latt oss inspirere med denne turanmeldingen, både av turveiene og ting opp mot Fløyen i Bergen, men også lokalt av det flotte byggefeltet som er oppe med Aktiven, hvor det er disse fine trappene. Så jeg tror at dette kan bli et fantastisk tilskudd til området her, og gjøre at selv om man på en måte tar litt av dagens turområder, så vil en få en annerledes, men en god erstatning for å begynne turen, og så kan den fortsette ut i den frie naturen overkant her. Her er bare noen snitt. Den er ikke prosjektert i detalj, men på en måte bare viser at den kan ha ulike kvaliteter underveis, med små sitteplasser, små lekeplasser, aktivitetsområder, som gjør at det kan være interessant å gå oppover der, og kanskje være mer delmål for de som ikke orker å gå så langt, eller barn som trenger litt lokkemidler på veien opp. Som Kaja-Maria sa, så har det vært en stor prosess. Så vi har blant annet hatt en konsekvensutgreiing med to alternativ. Hovedgrunnen til at vi lagde den konsekvensutgreiingen var at det deler av det som er med i planområdet nå, er satt av som LNF, altså landbruksområder og natur- og friluftsområder, i kommuneplanen. Og da må man utgreie konsekvensene for at en gjør noe eventuelt med de, i forhold til det som er satt av som byggeområde, som regnes på en måte mer som klarert. Og da er det to alternativ. Igjen så vi på muligheten med tilkomst fra nord og tilkomst fra Sakstadveien. Og her ser man der med tilkomst fra Sakstadveien har tatt at byggingen går litt lenger ned. Denne røde streken her tilsvarer denne grønne eller grensen mellom det grønne og det gule her. Og der står vi også på forskjellige alternativer for sentrumstomten, som nå ikke lenger er med. Her er plandokumentene. Og da er det, som Kaja-Marie sa, plankart og føresegnene som er de viktigste. De er juridisk bindende, skal vi gå litt mer inn på. Så det er planrapporten som forklarer det meste enda litt mer detaljert enn vi rekker i dag. Det er en risiko- og sårbarhetsanalyse som rett og slett sjekker ut hva hvis alt går galt mulighetene, og hva en kan gjøre for å få mindre sjanse for at ting skal gå galt. Konsekvensutredningen har jeg snakket om. Det er gjort en litt mer detaljert støyutredning, men det er også krav om å se enda mer på det i detaljplanene. Det er gjort skredfarevurdering på dette plannivået, men det må også krav til videre vurdering for noen av de. Og så har vi da Veranplanen, som er vann og avløp, som ser på både regnvann og flomvann og rent vann, drikkevann og avløp fra bygninger. Og så er det selvfølgelig mer detaljerte veitegninger. Så det er gjort en god del ting underveis som ikke er, som er mer en sånn prosess, som ting var viktig når vi holdt på, men som kanskje ikke er så viktig å lese gjennom etterpå. Den første her med geotekniske og vassdragstekniske vurderinger gjelder sentrumstomten, og den er jo da ikke så aktuell lenger når den ikke er med. Her sånn ser planrapporten ut. Den er da på 139 sider, så det er ganske mye her. Det er mye bilder, skal vi si, så det er ikke så mye å lese. Men det er klart at hvis du trenger gå litt mer inn i det enn vi trekker i dag, så er det mulighet for å lese mer der og få litt mer klarhet i det som er utredet. Bestemmelsene, som er da er juridisk bindende, det kommer da med detaljer om byggeområder og grøntområder og rekkefølge på ting, og hva man kan og hva man har mulighet til, og hvilken ting som uttas på forskjellige måter. Så den er juridisk og veldig sånn klar, og alle som skal bygge ut må forholde seg til alle disse reglene. Der var litt. Er det sånn på din, Kristin?
Den falt ut på siden. Nei, ok. Jeg var på skjermen vår her, så så vi i kanten her, men da er det greit hvis det er greit for dere. Dette er selve plankartet, som viser da geografisk hvor ting er og grensene. Hele området er 268 dekar, hvor er da de gule som er bolig, 62 dekar totalt. Og så er det 44 dekar med de to røde områdene, som er da for offentlig og privat tjenesteyting. Så det er 4 dekar med nærmiljøanlegg som ligger her øverst i turanmeldingen. Og så er det da, ja, resten er det på en måte da grønt. Så er det, som Kai-Marie sa, plankrav for alle byggeområdene. Sånn at før man skal begynne å bygge noe som helst av bolig eller offentlig privat tjenesteyting, så må en lage en detaljregulering. Og så disse to områdene her borte, de må reguleres samtidig, og det er fordi at man ikke har detalj har plassert denne gang- og sykkelveien-turveien. Jeg skal si litt om tettstedsutvikling. Som sagt så er dette en illustrasjon, disse husene. Det er ikke sånn det kommer til å bli, men det er en uttesting av hva som vi tror kan fungere i området. Og så vil detaljplanene for hvert enkelt felt bestemme akkurat hvordan det skal være, om man ønsker å bygge rekkehus eller småblokker eller i den strukturen eller mer tun. Det vil på en måte detaljene vil bli bestemt senere. Men vi har jobbet ganske mye med i forhold til terrenget, for det er ganske bratt terreng, så vi har sett på hvordan strukturen vil være, og også blant hvordan veiene legger til, som jo legger en del føringer for hvordan bebyggelsen vil ligge. Og sett på hvordan det er mulighet for å få gode soforhold og gode uteplasser, og det er tenkt parkering under bakken for alle. Og her er litt mer detalj, og da ser man jo veldig tydelig at dette er i en måte bare etasjer, det er jo ikke, det er ikke arkitektur. Her viser vi litt detaljer fra disse svingene oppover her. Og her, ja, så da ser man litt mer hvordan det kan komme til å bli. Og her er helt øverst i planområdet. Her er sett på en måte fra fossesiden, og her er sett litt mer rett fremfor, og her er sett fra oppfasingene. Og da vil jo, ja, dette vil da rundkjøringen og enden, og så ligger da de offentlige private funksjonene, de offentlige tjenesteytningene nederst der. Dette viser det området mest av det området nedenfra, nede mellom den nye veien og fylkesveien, og viser det som er illustrert som da kirke og ungdomsskole, men som ikke er endelig plassert i dette, og også det området som ligger litt oppe med barnehage. Det har vi sett litt nøyere på, fordi at det er litt bratt tomt, så vi er sikre på at det var mulig å bygge en ok barnehage der. Her er bare litt sånn teknisk. I planen så står det BIA på kartet, det vil stå for bygd areal, og det er på en måte fotavtrykket. Hvis du ser på huset her, hvis du løfter vekk huset, så er det disse gule og det oransje som er bilparkeringen. Det er det arealet som på en måte, og så er det prosenten av det i forhold til hele tomten som vil være bebygd areal. For alle feltene er den satt til 35%, så den er da på en måte uavhengig av etasjene. Men så i tillegg har vi byggehøyde da, som bestemmer etasjehøydene. Da har du 16 meter i boligfeltene og 13 meter på de offentlige private tjenesteytingene. Så alle områdene har krav til uteoppholdsareal. Det heter MUA, minste uteoppholdsareal. Og det er da et tallkrav til hvor mye uteareal det skal være til hvert bygg. Og også hvilke kvaliteter det må ha for at du skal kunne regne det med. Så du kan ikke regne med områder som er støyutsatt, eller veldig bratt, eller har mye skygge. Og så har vi også da krav til parkering, både for bil og sykkel, og de er koblet til enten til en boenhet, eller for eksempel per elev, eller per ansatt, og så videre. Disse kravene til uteoppholdsareal og parkering er de samme som kommunen har brukt i Lonona, i Knarvik, for de områdene ligger sånn, begge to nær sitt lokalsenter eller kommunesenter.
Så har vi gjort en sånn matematisk beregning av boligtall, og det er eneste måten å gjøre det på når vi er på et såpass overordnet plan som dette. Og da har vi rett og slett regnet med, hvis vi, og lekt at vi sier at hvis det er 50% leilighetsbygg og 50% konsentrerte småhus, det vil si tomannsboliger, rekkehus eller den slags, og at leilighetene er ca. 80 kvadrat bruksareal, og småhusene er ca. 120 bruksareal, og de har en parkeringsplass til alle i kjelleren, og de følger de kravene til utoppsareal, så har vi plass til 671 boliger. Men det er et rent teoretisk tal, og det er helt avhengig av hvordan man velger å bygge ut, og hvis man bygger ut flere leilighetsbygg, så blir det jo annerledes enn men hvis vi tar akkurat denne 50-50-fordelingen. Men den gir en indikasjon sammen med denne illustrasjonen, som kan ja, gi en følelse av hvordan det kan bli. Så har vi sett litt på sol og skygge, og det er jo østvendt, så vi har jo vært litt oppmerksom på det. Her ser vi at dette er midtvinters, altså 21. desember, med forskjellige klokkeslett. Og der ser man jo at klokken 9 og klokken 15 og klokken 18 så er det jo ingen sol i det hele tatt, altså da er rett og slett solen under horisonten. Men midt på dagen så er det jo da litt sol. Og vi ser at området er ikke så verst. Og det er ganske bra også, og ganske likt på selve frekke området. Dette er på høst jevndøgn og vårjevndøgn, altså 21. mars, 21. september. Og da ser man jo at solforholdene er veldig bra, både klokken 9 og klokken 12 og klokken 15. Og klokken 18 så ser man at området her er mer i skygge enn for eksempel Storeknappen, som man ser har litt sol. Så her er det fremdeles sol på himmelen, men ikke sol på planområdet, men heller ikke sol på mediefrekkhøy. I hvert fall den delen som er med her. Og dette er midtsommers, og da er det selvfølgelig mye mer sol alle steder, så det er veldig fint både morgen og midt på dagen og til ettermiddag. Og det var ganske bra klokken 18, men da begynner man å se at det er mer sånn lokal skygge. Sant? Denne skråningen her vil da skygge ned på de offentlige private tilsynningområdene, og de kan også skygge dels på sine egne utarealer. Så her er det jo veldig viktig, og det er jo krav til det i detaljplanene, om å jobbe mye med sol på utearealene når en plasserer bygninger og uteareal. Så er det, som Kaja-Marie sa, en del føresegnsområder med de viktigste her. Det er et kulturminne, er akkurat der hvor veien går, så det skal graves ut og frigis av kulturminnemyndighetene. Øverst oppi her har vi sagt at det er lov å fylle overskuddsmassa, for her er det en liten slukt. Og da vil du få bedre forhold både til den turveien som skal gå opp her, men også for noen av disse byggeområdene. Så er det støy, og da var det gjort en støyutgreiing i kommuneplanen, og nå har de gjort en litt mer detaljert støyutgreiing for områdereguleringen. Og da er det alt det skal vete er støyutsatt, og det som er mest støyutsatt er det som er nærmest veien selvfølgelig, og du ser den faste linjen der. Så nedenfor her er det da det som vi kaller for rød støyzone, hvor det ikke er lov å bygge hvis man fortsatt har den zonen. Og så det andre som er skravert over her, det er den gul støyzone, og der må man da gjøre tiltak. Altså for eksempel ha soverommene på en stille side, og utearealene man tar spesielle hensyn til, sånn at de får gode støyforhold. Nå skal jeg si at dette er ikke her har de ikke lagt inn noe støyskjerm, sånn at hvis man legger inn støyskjerm, så vil det bli mye bedre forhold enn dette her. Og derfor er det også krav til detaljreguleringen at de skal utrede det nærmere. Ja, så da har jeg gått gjennom full fart. Jeg snakker veldig, veldig, veldig fort. Hovedgrepen i planen. Og dette er plankartet, som vi har vist nå flere ganger. Og her er plankartet på en måte drapert oppe i terrenget. Og så viser han da denne illustrasjonen av mulig utbygging. Sånn, ja, veldig bra. Så fortsetter jeg om neste punkt på agendaen, høringsprosessen.
litt mer konkret hvordan det foregår. Nå har vi jo et folkemøte her, og som sagt så er det bare til å stille fortsatt spørsmål i chatten, så skal vi nå etterpå svare de ut her i møtet etter beste emne. Om det er noen spørsmål vi ikke rekker å svare ut, så blir de oppsummert og svart i, og gjort tilgjengelig i en rapport inn på denne siden her, samlesiden om høringen til Langelandsskogen. I neste veke så arrangerer vi to åpne kontordager på tirsdag 25. og torsdag 27. januar klokka 15:30 til 7. Det også er på Teams, og en må melde seg på til meg. Kontaktinformasjonen min står nederst på denne siden her på forhånd. Og ja, mer informasjon om dette her ligger inn på Alver kommunes side under aktuelt. Den finner du også under høringer og kunngjøringer. Ja. Så dette her ble jo en digital medvirkningsprosess i høringsperioden da, på grunn av korona, men vi håper jo likevel at informasjonen blir så tilgjengelig som mulig for folk, og at en opplever at det er lett å stille spørsmål og komme med innspill. Og så vil jeg bare presisere at selv om en har arrangere folkemøter og åpne kontordager. Så hvis en har innspill til kommunen som en ønsker at skal behandles for planforslaget formelt, så må de fortsatt sendes inn skriftlig til kommunen. Så en liten oppskrift for hvordan jeg finner inn fram på hengesiden. Så en klikker seg inn på alverkommune.no, så finner en dette bildet her. Så kan en scrolle seg ned på siden, og der finner en høringer og kunngjøringer. Så klikker en seg inn der og finner Langelandsskogen. Høring av Langelandsskogen og informasjon om hvor en kan sende skriftlig innspill, og hva en skal merke innspillet med. Ja, her. Sånn ser det altså ut. Ja, så har vi kommet til spørsmål, kommentar, innspill, og vi har 10 minutter igjen. Prøver å holde oss litt innenfor tida, men det er bare til å slå seg løs med spørsmål og innspill, så skal vi svare så godt som mulig og ikke gå alt for mye utover tida som vi har lovt i alle fall. Jeg har fått ett spørsmål inn i forkant av møtet, og det gjelder, har jeg oppsummert her, begrunning for lokaliseringen av kirke og ungdomsskole. Så er det pekt på flere punkter som topografi, solinfrastruktur og så videre i forhold til det som er foreslått i framlagt plan. Og da svarer vi ut her muntlig, men det blir også som sagt oppsummert og svart skriftlig i en rapport som blir gjort tilgjengelig på høringssiden. Jeg tror jeg starter med det øverste plannivået for arealplannivået. Kommunedelplan for Meland. Den la ut dette planområdet for kombinert areal, bygning og anlegg. Og så har en videre, når en gikk i gang med planprosessen for områdeplanen i Meland, så var det viktig, og det hadde vært hele veien, å sikre å sette av areal for offentlige funksjoner i senteret i Frekhaug, som er et viktig og attraktivt lokalsenter i Alver. Så disse arealene er veldig viktige for den videre utviklingen av lokalsenteret og sentrumsutviklingen i Frekhaug. Og det som er vurdert i denne planen, det er jo bestillingen til dette planområdet og utgreiningen har vært å vurdere en ungdomsskole i Langelandsskogen. Og det er det som er vurdert. Og så er det som sagt ikke sånn at planen bestemmer at en ungdomsskole skal plasseres i Langelandsskogen, men den åpner for muligheten for det. Ja, er det flere kommentarer eller spørsmål? Det er ikke kommet noen inn i chatten her som jeg ser, men kanskje noen har lyst til å bare stille spørsmål og løfte opp en hånd, så er det fint. Ja, jeg kan fjerne presentasjonen.
det er mulighet å rekke opp hånda eller skrive i chatten, eller en kan jo bare ta ord også, tenker jeg. Ta av mikrofonen. Det er vel ingen av oss er så vant med å ha folkemøte i den formen her, så det er ikke så lett å være den som tar ord i et sånt møte. Det forstår vi alle. Det er ikke så lett for oss heller å ha den type møte, men vi må gjøre det på den måten nå. Ja. Og dette opptaket blir jo tilgjengelig på kommunens hjemmeside og på høringssiden, så vi håper jo at da kan bidra til at kanskje flere får med seg gjennomgangen da. Og så er det jo som sagt fortsatt mulig å melde seg på disse åpne kontordagene hvis en heller vil stille spørsmål der. Ja, hvis ikke noen har noen spørsmål, så vet ikke jeg, er det Malin som kanskje skal? Ja, jeg tenker også at hvis ikke noen har noen spørsmål, så foreslår jeg at vi kan avslutte inn forbi tio. Så vil du si noen avsluttende ord, Malin? Vær så god. Det kan jeg. Først så må jeg bare få takke for opplysende og gode orienteringer. Og så håper jeg at de som er her, både med å spre ordet om at denne planen er på høring, sånn at vi får inn de innspillene, og de som blir berørt over områdene, kommer med innspill nå når de har mulighet til å påvirke denne områdeplanen. Da. Og så håper vi på at det kommer innspill som, på planen. Så da må jeg bare si takk for oppmøte, og tusen takk til administrasjonen og noen som var med og redegjorde for planen.